Sett markøren øverst i dokumentet, og da ser du at nå står jeg med en merknad. Den leser jeg. Den er foreløpig tom, da, så jeg har ikke så mye innhold. Men den kan jeg slette. Og så går jeg videre til neste endring. Og den endringen her, det er foreslått. Dette ordet vil jeg slette. Vil du godta at det ordet slettes, eller vil du avvise det? Og her ser du at du kan godta og avvise merknader og endringer. Hvis jeg vil godta det, så trykker jeg på godta. Det er slettet. Film er foreslått som alternativt ord. Det vil jeg ikke ha, så da avviser jeg. Det du da må gjøre, du må sette inn det ordet du ønsker. Og legg merke til at nå ble det ikke rød tekst med understrek, fordi jeg ikke har aktivert sporendring. Så går jeg videre til neste og fortsetter sånn. Godta, avvis, godta. Jeg jobber meg opp og ned med disse her navigasjonene her. Du kan også godta eller avvise alle endringene. Jeg anbefaler det ikke, for det er litt vanskeligere å se hva som har skjedd da, etter du har gjort det. For nå blir ingenting sporet. Men akkurat nå så gjør jeg det sånn at vi kan gå litt videre i filmen. Går jeg til neste, og da jobber han seg til kommentarene. Så sletter jeg alle merknader. Når du har jobbet deg helt gjennom, så vil også høyremargen forsvinne. Da vil jeg ikke ha flere endringer i. Nå trykker jeg på neste. Det finnes ingen merknader eller merkede endringer i dokumentet. Ok, da har jeg jobbet meg gjennom. Og igjen, da vil det som være gjeldende, for nå er det ikke forslag til endringer siden jeg ikke har sporendring aktivert.